Hei, jeg heter Sofie og er bibliotekar på Sølvberget. I dag så skal vi snakke om dystopier, altså en sjanger der verden har blitt en katastrofe, er totalt kaos. Dette er en sjanger som vi får mye spørsmål om, fordi dette er en sjanger som er ganske populær blant ungdommen. Og hvorfor, det vet jeg ikke helt. Men det jeg vet er at da jeg gikk på videregående selv, så kom det i alle fall et drøss av dystopiske ungdomsbøker, som Hunger Games-serien og Divergent. I denne videoen så skal vi gå gjennom dystopiens kjennetegn. Vi skal se litt på historien og noen viktige navn, i tillegg til at du får noen tips til dystopibøker som er gode å skrive fordypningsoppgave om. Dette er første boka i Dødslekene-serien, eller Hunger Games. Som tidligere nevnt, så jeg leste i alle fall denne på videregående. Han kom cirka da jeg gikk på ungdomsskolen videregående, men nå har det nettopp kommet en 4. bok. Dystopikjennetegn 1. Dødslekene foregår i fremtiden. I dødslekene så får vi ikke vite nøyaktig hvor tid det foregår, men vi skjønner at det er i fremtiden på grunn av teknologien som de bruker, på grunn av navnene. Verdenen heter for eksempel, eller landet de bor i heter Panem, den rike hovedstaden heter Capitol, og karakterene heter Haymitch, Katniss og Peeta, altså navn vi ikke bruker til vanlig. Dystopi er med andre ord en sjanger som er en form for science fiction. Du kan også lære mer om science fiction-sjangeren i science fiction-filmen vår. Dystopikjennetegn 2. I denne fremtiden har samfunnet gått til helvete. I dødslekene har distriktene, de som ligger rundt hovedstaden, gjort opprør mot hovedstaden, eller The Capitol. Som straff må de årlig sende 2 av sine barn inn i kamp, nemlig reality-programmet Dødslekene. Barna er mellom 12 og 18 år, det er 1 jente og 1 gutt, og de blir valgt ut gjennom lotteri. Barna må kjempe mot barn fra alle 12 distriktene, til kun 1 står levende igjen. Sjangerkjennetegn nummer 3. Det er vår skyld at verden har gått til helvete. Og vi er svake mennesker. Det er nemlig noe vi har gjort som har ført til at verden har blitt kaos, og vi kan kun klandre oss selv. Her er det ikke romvesener som har kommet inn og ødelagt, eller guder som har skapt apokalypse, men menneskets egen svakhet som står i sentrum. Sjangerkjennetegn nummer 4. Alt det grusomme, det fryktelige som vi ser i dystopien, det ser vi også tendenser til i vår egen verden. Hjelp! I Hunger Games så blir jo befolkningen underholdt av et reality show, der ungdommene slåss til døde. Men reality show, som kan være ganske grusomme, i alle fall for de som er med, det ser vi jo allerede tendenser til i dag. Forfatterne tar altså et fenomen de finner i sin egen hverdag, og setter det helt på spissen, overdriver det i så stor grad at det blir katastrofalt. Og der har du dystopien, og det er akkurat derfor at dystopien er så skremmende og så fengende. Sjangerkjennetegn nummer 5. Midt i alt det mørke, midt i alt det fæle, så finnes det et lyspunkt. Helten som kjemper for det gode. Det er nemlig alltid en helt som står frem i dystopien og prøver å gjøre ting bra igjen. Det er ikke alltid han får det til. I Hunger Games så er heltene våre ungdommen med Katniss, altså hovedkarakteren, i spissen. Alle disse sjangerkjennetegnene finner vi også i de store klassiske dystopiene, som 1984, Fahrenheit 451 og En tjenerinnes beretning. Her finner vi altså tendenser til at mennesker har kjørt verden i grøfta på grunn av ting som allerede eksisterer i samfunnet. Som du skjønner, så handler dystopien om store ting. Her er det ikke små problemer, altså all fiksjon tar jo for seg problemer i hverdagen, men her er det ikke ett problem, en konflikt. Her er hele verdenen en konflikt. Det er hele verden som har gått av hengslene. Ofte så advarer dystopien oss om noe som kan skje i samfunnet hvis det fortsetter i den retningen det har gått. Gjerne er det teknologi dystopien advarer mot. Vi kan altså si at dystopien er en slags samfunnskritisk politisk litteratur. Den advarer blant annet mot teknologien. Pass på, hvis vi fortsetter i denne retningen, så kommer verden til å gå rett til helvete. Det motsatte av dystopi er utopi. I utopien så har alt gått rett.
I stedet for advarselen fra dystopien så får vi heller oppmuntringen. Hvis vi bare fortsetter å gjøre det rette, så kommer samfunnet til å bli et paradis. Men som regel så brukes ikke utopier i skjønnlitteraturen lenger. Utopi har på en måte blitt en klisjé, noe nedlatende, gjerne noe man sier i politiske debatter for å vise at motdebattanten er urealistisk. Da sier vi at ideen er utopisk. Dystopier er ikke noe vi ser så mye av i middelalderen og antikken. I den tiden så ville katastrofer være påført av gudene. Men i dystopiene så er det jo menneskene som har gjort verden ødelagt. Derfor ser vi at når den industrielle revolusjonen kommer, så kommer også dystopiene i storskala. Nå har mennesket potensialet til å gjøre verden til et paradis, til å virkelig skape en utopi, fordi vi har så store krefter. Men store krefter kan også føre til fatale konsekvenser. Og det er nettopp dette forfatterne ville skrive om den forferdelige retningen teknologien kunne bringe oss. På 1800-tallet så skrev Jules Verne mye om fremtidsoptimisme. Han skrev blant annet Jorda rundt på 80 dager, som du helt sikkert har hørt om. Dette er jo en optimistisk bok, men Jules Verne så også mulighetene for at teknologien kunne ødelegge verden, og skrev bøker som Paris i det 20. århundre og The Begum's Fortune. I Paris i det 20. århundre så får vi se Paris på 1960-tallet, altså 100 år etter at boken ble skrevet, og da er Paris menneskefiendtlig og kaldt. H.G. Wells skrev også utrolig mye om teknologiens muligheter. Både utopiske og dystopiske visjoner hadde han. Du kan lære mer om Wells hvis du ser på science fiction eller skrekkvideoen vår. Dystopien handler jo alltid om at verden har gått skikkelig gale. Men det er likevel for ulike undertemaer i dystopien forskjellige grunner til at verden blir så dårlig som den blir. Og ofte så er det jo tendensene i vår egen tid, ting som allerede eksisterer, som ødelegger verdenen i dystopien. Vi får med andre ord den dystopien vi fortjener. Det ble skrevet mye dystopier på midten av 1900-tallet under den kalde krigen. Da handlet det gjerne om dette temaet, men også om overvåkning. Men i dag så er det ikke så lett å skrive om overvåkning uten å tenke på 1984. Vi må liksom finne nye ting å skrive om. Og det som ofte blir store temaer i dystopien i dag, det er kvinneundertrykkelse og miljø. Enten at vi har kommet i et samfunn der patriarkalske strukturer styrer samfunnet helt, og kvinner ikke har noen rettigheter, eller at nettopp klima er grunnen til at samfunnet har gått under, har gått skikkelig dårlig. Det er en håndfull forfattere som alltid må nevnes når vi snakker om dystopier. Det er selvfølgelig George Orwell, det er Ray Bradbury, Philip K. Dick, Margaret Atwood og Aldous Huxley. Noe som er ganske spesielt med dystopien, er at han ofte vurderes av i hvor stor grad han er profetisk, eller i hvor stor grad verden som kommer etter lever opp til boka, om han faktisk skjer. Mange har for eksempel kalt H.G. Wells for en profet på grunn av noen av maskinene han fant på, og at det kom maskiner som lignet på disse senere i de store verdenskrigene. Og det er gjerne nettopp derfor vi leser bøkene. Vi leser for eksempel 1984 i dag, fordi den kan si oss noe om den tiden vi lever i. Den har en profetisk dimensjon, om du vil. Så da kommer det 5 bøker som passer godt hvis du vil skrive fordypningsoppgave om dystopi. I 1 sekund om gangen så møter vi Hedvig. Hun våkner en morgen og kommer ned og ser at foreldrene hennes er døde, familien hennes er død. Og boka den handler om hvordan hun kan overleve i et samfunn der veldig, veldig mange har blitt tatt av en pandemi. Det går ikke an å lage denne lista uten å snakke om George Orwell sin 1984. I dette samfunnet møter vi overvåkning, falske nyheter eller fake news, kjærlighet, vennskap og manglende ytringsfrihet. Med andre ord er boka ekstremt aktuell. Det er mange som gir deg lister over bøker du bør lese før du dør. Denne vil alltid være på lista, og jeg sier bare ganske enkelt, denne boka bør du lese før du dør. Det går heller ikke an å lage denne lista uten å nevne Ray Bradburys Fahrenheit 451.
I denne boka kommer vi til en verden der kritisk tenkning og ytringsfrihet er forbudt fordi det kan være skadelig for samfunnet. Med andre ord er han fortsatt like aktuell som da han kom ut i 1954. Hovedpersonen jobber med å brenne bøker. Med andre ord handler denne boka om mitt verste mareritt. I veien av Cormac McCarthy møter vi en far og en sønn som prøver å overleve i et katastrofe-USA. De prøver å holde seg i live, samtidig som de prøver å holde menneskeligheten sin i live. Denne boka har også blitt en veldig bra film. Til slutt må vi jo ta med vår egen Maja Lunde, Bienes historie. Bienes historie er delt i 3 deler, og det er særlig egentlig bare den ene delen av historien, den ene karakteren sitt perspektiv, som er skikkelig dystopisk. Hele boka handler om bier og biedød, og den dystopiske delen handler om en verden uten bier, og hvordan menneskene prøver å overleve. Maja Lunde har gjort stor suksess i hele verden, og faktisk så er hun så populær at da jeg vandret inn i en bokhandler i England og spurte om boktips, så ble denne anbefalt. Han er kjempebra. Noen spørsmål du bør stille deg når du skal skrive fordypningsoppgave om dystopi er: når ble boka skrevet, og tar han for seg tendenser fra det samfunnet han ble skrevet i, og setter de på spissen? Det neste spørsmålet er hvorfor denne boka er en dystopi, og i hvilken grad han forholder seg til de 5 kjennetegnene vi har gått igjennom. Det er jo ikke sånn at alle dystopier alltid vil ha alle 5 kjennetegnene. Neste spørsmål er at du må se på hovedkarakteren. Hva slags verdier representerer han? Er det for eksempel en typisk helt? Er det lyspunktet i den dystopiske verdenen? Eller har han en helt annen rolle? Ofte så vil jo dystopiens helter være hovedkarakterene. Men den nyeste Hunger Games-boka, som selvfølgelig ikke er denne, handler jo da om hovedskurken i denne. Så det finnes unntak. Som med mange andre sjangere er det viktig å se på om dystopien grenser mot noen andre sjangere. For eksempel har han skrekkelementer, eller kanskje krim. Det finnes en bok som heter Do Androids Dream of Electric Sheep? Kanskje historiens kuleste boktittel. Og den har definitive krimelementer i seg. Det neste spørsmålet du bør stille deg er hva bokas tema er, og om det fortsatt er aktuelt i dag. Hvis det er en eldre bok, bør du også selvfølgelig snakke om aktualiteten i samtiden den ble skrevet i. Til slutt, hvordan er stemningen i boka? Er det bare dystert? Er han bare kjip? Eller finnes det noen lyspunkter som skaper håp hos leseren? Lykke til med fordypningsoppgaven. Og hvis du ble litt nedstemt nå, så kan du alltid lese et eventyr der du vet at de alltid lever lykkelig i alle sine dager.